Kurt sto med et telegram i hånden, og tok noen sekunders pust i bakken. Det hadde vært en hektisk dag med dekorering av kaia, og trøkkene, samt organisering av matservering og orkester og vaktselskap. Og før denne hektiske dagen hadde det vært mange andre like hektiske dager. Det var flere uker siden Kurt hadde kjørt trøkk. Han hadde mer og mer gått over til å bli Gunnars personlige assistent, og han var slett ikke sikker på at han likte det. Tvert imot, det var jo trøkkfører han var. Han var ikke laget for å telefonere rundt og organisere og fikse. Han var laget for å styre en maskin som løftet tunge saker og flyttet dem fra et sted til et annet. Hente kasser, plassere kasser, det var det han elsket. Men se på meg nå, tenkte han, her renner jeg rundt som en løpegutt for en sjef som er i ferd med å miste kontakt med både seg selv og virkeligheten. Kjempedumt. Ting hadde skjedd på kaia siden sist. Svært lite var som det brukte å være. Kurt orket nesten ikke å tenke på det. Trøtt var han også. Han tok en kikk på telegrammet. Han håpet at det ikke var et viktig telegram, for hvis det ikke var viktig, kunne han kanskje late som ingenting, og heller gå bort og kose litt med trøkken. Kanskje til og med stjele seg en høneblund. Dessverre virket det viktig. Ah, irriterende. De siste dagene hadde han flere ganger vært på nippet til å kontakte NAV for å få seg en ny jobb, men han hadde ikke hjerte til det, for han visste at Gunnar ville bli knust hvis han skiftet jobb. Dessuten betalte Gunnar bedre enn før. Det skulle han ha. Og penger er penger. Det er nettopp det som kjennetegner penger, og slik har det alltid vært. Kurt brøytet seg gjennom de dansende og sludrende festdeltakerne med telegrammet i hånden. «Unnskyld», sa han. «Unnskyld meg, beklager. Unnskyld.» Omsider kom han bort til Gunnar, som sto i sin fineste gallaskrud. «Sjef, et nytt telegram.» «Hvorfra?» «Fra Bodø, sjef.» «Er linjen kuttet nord for den byen?» «Ja, sjef, siden i går.» «Takk, Kurt, min trofaste medarbeider i disse vanskelige tider.» Ta deg en bolle og hold meg informert utover natten. Kurt brøytet seg gjennom de dansende flottenfeierne, bort til bollebordet og trakk seg deretter tilbake til telegramrommet, hvor han strevde med å holde øynene åpne mens han tygde sakte på bollen sin. Dette foregikk altså et par timer over midnatt, nøyaktig på det tidspunkt hvor festen på kaia var på sitt aller mest strålende. Folk danset til orkesterets storslagne musikk, på det sinnrikt dekorerte og flunkende nyoppussede kaianlegget som flere toneangivende kaitidsskrifter allerede hadde utropt til Europas flotteste. En mengde viktige personer var til stede. Kongen, statsministeren, stortingspresidenten og alle de sørnorske partilederne gikk rundt og spiste sørnorsk leverpostei og stakk hodene sammen med sørnorske kunstnere, værmeldere, toppidrettsutøvere og naturligvis en 4-5 av de sørnorske deltakerne i charterfeber. Gunnars kai var det stråleglinsende senteret for store deler av makt- og kultureliten denne vakre augustnatten. Så godt som alle koste seg. Det var bare Kurt som ikke følte seg vel tilpass blant alle de viktige menneskene. Det var som nevnt vanskelige tider, og ikke bare vanlige vanskelige tider, slike som kan komme og gå litt når som helst, nei, dette var virkelig vanskelige tider. Tider hvor man måtte vokte seg vel for hvem man sa hva til. Situasjonen var nemlig den at mange av de merkelige folkeslagene i den nordlige delen av landet var i opprør. De var kjempesinte. De hadde fått nok av å se skattepengene sine bli sendt sørover og brukt til operaer og bistand og kjønnsforskning og stormannsgale veiprosjekter mellom sørnorske byer som allerede i 50 år hadde hatt bedre veier enn det man hadde nordpå. Nok av det, de ville dele Norge i to, hverken mer eller mindre. Opprørslederens slagord var «to folk, to land». Kongen, statsministeren og kaisjefen selv, Gunnar, stakk hodene sammen og snakket om hvor vanskelig det alltid hadde vært å kontrollere Nord-Norge. «Det er jo et virvar av folkeslag der oppe», sa statsministeren og spyttet. «Samer og kvener og læstadianere og finner og svensker og russere og jeg vet ikke hva. Umulig å få oversikt, og ikke skjønner jeg hva de sier heller. Jeg foreslår i grunnen at vi lar dem seile sin egen sjø.» «Nei, på ingen måte», sa kongen. «Vi går riktig nok ikke glipp av særlig mange mennesker eller penger hvis de løsriver seg,
men vi mister jo Polarsirkelen, midnattsola, Norsk Luftfartsmuseum og verdens antatt nordligste by, Honningsvåg. Og jeg mister en kai, sa Gunnar med en klump i halsen. Nei, la dem bare holde på, fortsatte statsministeren. Tvi, det er bare prakk med dem uansett. Du har forresten veldig lys stemme, sa kongen til Gunnar. Ja, det har du også, sa Gunnar. Skal vi være venner, sa kongen. Det kan vi godt, sa Gunnar.